løsningen på et av vårt tids største problemer. Ja. Hvilket problem? De eldre. Jaha, så de eldre er et problem? Ja. Altså, de bygget landet. Ja. Så fant vi oljen, ja. Og nå er vi blitt rike. Ja. Men nå har Jagland bestemt at vi skal spare de pengene til han blir pensjonist. Ja. Da er det mange eldre som er misfornøyde og mener at det var bedre før. Akkurat, ja. Hva er løsningen da? Løsningen? Ja. Ja, altså, behandle de eldre slik de ble behandlet før, da de var unge. På 30-tallet? Ja. Jaha. Altså, ta fra dem fjernsynet, for det var jo ikke oppfunnet den gangen. Og så sett dem i arbeid. Altså, 6 dager i uken. Ja, nå har vi jo en viss arbeidsledighet å dekke opp fra før. Men... Ja, men det hadde de før også, ikke sant? Men de tok jo i et tak for det. Og det er mange uløste oppgaver her i samfunnet. De kan plukke papir, de kan måke snø, de kan pelle kongler. God trim her også. Skal de eldre få betalt for dette her, eller? Ja, men de får jo for så vidt betalt nå uten å gjøre noe som helst, ikke sant? Og det er veldig mange som jeg tror ville sette pris på å gjøre noe for de pengene de får. Og så skal de ut og kjempe mot nazistene. Akkurat. Rune her vil også sende 80 år gamle pensjonister ut for å slåss mot voldelige skinheads. Ja. Ja, men jeg synes ikke det er riktig at den jobben skal utføres av blitzere og folk fra rød ungdom. Altså, de gamle har jo gjort det før. De har jo banket nazistene en gang allerede. Ok, ja, ja, men tror du de gamle blir fornøyde da? Nei, det vet jeg ikke, men det er ikke så viktig. Jeg mener, de skal jo dø snart allikevel! Ja, ja, der ble det liggende. Ja, jo. Ja, jo det. Hei, her er vi inne fra Sittjøen igjen. Ja. Det er programmet for deg som har lært på fingeren med tung i sæsen. I dag så har vi med oss en ny kameramann. Hei til deg forresten. Ja, han ble med oss hvis vi lovde det på tru og ære at vi ikke skulle skyde han. Tru og ære? Ja, da hørte vi det igjen. Ja. Da gjelder vel det. Ja da. For å si det rett ut, i dag så startet vi dagen med å sitte og grine. Ja, det er grein og grein. Og så sluttet vi med det. Ja, det var ikke noe viktig å fortsette for lenge. Neida, det ble rett og slett for mye for oss, Gitt, at vi drev å rode rundt på et privat loft i morges. Og kom over denne frekke lille rakkeren her. Ja. Og hva har vi her? Ja, hva har vi her? Her har vi en... En italiensk produsert lambressahagle med bua tennstift og gysla kjekkere kil. Ja. Og denne frekke lille rakkeren her, den har vel du vært borti før, Tomant? Ja, det har jeg, og denne bua tennstiften, det var jo italienerne som brukte den på sin lambressahagle, og den rekylen, den er gysla kjekk. Ja, da hørte vi det igjen. Ja. Ja, jeg vet ikke, Tomant, om du vil legge til noe. Nei. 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 Da har vi igjen 54 minutter igjen av 70-årene. Jeg vet ikke, Tomant. Hva skal vi bruke den tiden der til? Du, den tiden der, den skal vi bruke til å skyde. Alt som rører på seg. Alt som rører på seg. Ja, det er ikke så mye som rører på seg i skauen i dag. Nei, og vi har jo ny kameramann, og vi lovte jo han å ikke skyde på han, så... Ja, på tur og ære. Ja, tur og ære. Men vi kan vel si det slik at det er to ting jeg legger igjen hjemme, når en er i skauen med nektig lambressahagle. Ja. Og det ene, det tror jeg. Og det andre, det er æren. Ja. Så, du er jo nyere kameramann, så kan ikke du bare springe litt bortover, du, så kommer vi etter. Ja. Ta kamera med. Ja, ta med kamera, ja. Ja. Så kan du springe litt i sikksakk. Mm-hmm. Så blir det litt mer spennende. Ja. Nå slipper den litt av golfet, tenker jeg. Det er vi som er Bakstad-guttene. Vi har ikke noe imot byfolk. Ikke prinsipielt. Bare i praksis. Jeg har en nevø som er veldig opptatt av dataspill. Og han hadde fødselsdag for ikke så veldig lenge siden, så jeg bestemte meg for å kjøpe et sånt spill til han. Så jeg gikk inn i en forretning og fant et spill som heter Death Master. Og det mener med det opprørte meg ganske mye. Rune kjøpte dette spillet altså til seg selv. Ja, for å se hvordan det var. Så ba han meg over til seg, og sammen har satt oss inn i dette spillet i løpet av den siste uken. Ja, det går i praksis ut på at den som spiller er Kenshu, orientalsk mester i nærkamp. Og poenget er å komme seg inn i borgen til baron von Bloodstein, og nedkjempe hans private hær av mutantmonstre. Ja, som for øvrig er svært realistisk laget. De er grønne, og så har de hoggtenner, og så kan de spytte ut en slags sånn syre som etser seg gjennom absolutt alt. Ja, nå bare sier det sånn at vi tror jo ikke på sånne monster da. Nei, men altså, hvis de hadde eksistert, så tror jeg de hadde sett ut sånn som de gjorde. Ja, men poenget med spillet er i hvert fall at man skal drepe så mange sånne monster som mulig. Det er liksom, uten det så går det ganske dårlig, og det hele er veldig realistisk. Altså, det spruter blod og... I meninga. Det der er jo satt litt på spissen. Altså, det handler om å samle seg våpen underveis.
og finne ut hvordan man kommer seg til neste nivå i spillet. Ja, men altså, jo høyere nivå du befinner deg på, jo mer blod og gør blir det. Ja, nå kommer ikke du lenger enn til første nivå, selv om du prøvde. Altså, det kreves en viss fingerferdighet og reaksjonsevne. Det er ikke bare bare å komme så tett inn på et mutantmonster at du klarer å... Ja, saken er i hvert fall at spillets funksjon er at det gjør mennesker voldelige. Ja, nå spilte jeg dette spillet en del mer enn det du gjorde, og jeg ble ikke voldelig. Altså, jeg klarte faktisk å komme helt til siste nivå og uskadeliggjøre bomben til baron von Blomstein. Ja, men så fint da, Øystein! Ja! Ja! Så der! Du befinner deg altså på et sånt mentalt nivå, du, som egner seg til å kjempe mot mutantmonstre. Det er fint, det er en egenskap å ta med seg, altså. Det var jo du som ble voldelig, da. Ja, men jeg gikk jo ikke løs på folk! Nei, men du kastet PC-en din i gulvet. Det var et drittspill, ikke sant? Kan vi holde opp med dette her nå? Vi kan vel oppsummere med at jeg er litt stiv i musehånden, og Rune har en Pentium Pro på verksted. Aha! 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 Du? Ja. Gir du deg nå? Ja. Jeg beklager. Dette er ikke mitt sovrom. Ja, som du ser så står det et par linjer her om noe skjevheter i konstruksjonen. Det gulvet er jo litt skjevt, men det virker jo som om det har satt seg nå, så det skulle ikke være noe fare for ytterligere glidninger. Og stukkaturen i veggene, eller på taket her, henger jo ganske bra fast. Det er litt sprekker, men litt sparkel og sånt, og så får man jo gjort ganske mye her også. Det er ikke så mye man behøver å investere. Hallo? Hei. Skal det være en satsoppgave, kanskje? Ja. Hvor mye skal du ha for den? Ja, prisantydning er 1,2 millioner. Ok. Ja, vi skal vel ha en budrunde her før vi avgjør det endelig, så... Jeg sier vi 1,4, da. Unnskyld, men er det ikke du som bor i leiligheten rett ved siden her? Jo, men jeg er ikke klar om å finne nøklene mine, skjønner du. Øystein, ja. du og jeg, vi er to kule katter. Jep. Vi synes at folk skal behandle hverandre som folk. Ja. Altså, vi har ikke noe sånn motforestilling mot folk med andre hudfarver. Nei. Nei? Jeg tenker bare, kjenner du noen ordentlige innvandrere, altså sånne mørkhudede innvandrere? Altså, bare så det er klart, altså, de er jo ordentlige innvandrere, de som har lyshud også, men skjønner du hva jeg mener? Ja. Kjenner du noen sånne? Nei. Men det gjør ikke jeg heller. Er ikke det litt rart? Nei, det er vel bare ikke blitt sånn, da. Så. Nei, men altså, jeg tenker på, det er jo så mange av dem. Mange, ja. Ja. Oho, ja. Ja, nei, altså, det er ikke det at det er for mange. Nei. Men de er overalt. Overalt, ja. Det er ikke det at vi har opp en annen hudfarve i departementene på fotballbanen og underholdningsindustrien og som programleder på fjernsyn og sånn. Ja, da. Så noen av dem har jo helt normale jobber også, altså. Ja, altså noen av dem jobber jo i hold og på gang. Uten at vi mener at det er det som bør være normale jobber for innvandrere. Ja. Hvorfor er det så vanskelig for oss å bli venner med dem? Ja, nei, du kan så... Jeg lurer på om vi kan gjøre det sånn, ja, at hvis det er noen innvandrere nå som ser på, ja, og som har lyst til å bli venner med en nordmann, så kan de bare ringe inn til oss etter programmet. Ja, og så kan vi sette dere i kontakt med noen nordmenn. Ja. Hvis det er noen som er interessert, altså. Jeg tror nemlig at vi har veldig mye å lære av hverandre. Ja. Altså, vi kan lære dere om plikter og rettigheter. Ja, og dere kan lære oss om livsglede. Ja, og respekt for de gamle. Ja. Om hvordan man lager kebab. Ja. Tror du det heter kebab, ja? Nei, det heter kebab. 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 Ja. Ta og si det når du ringer inn, da. Ja. Aladdins lampe! Med programleder Knut Nærum! Velkommen til Aladdins lampe, programmet som gjør dine drømmer til virkelighet. Kveldens Aladdin har et musikalsk ønske. Ta vel imot Per-Erik Hallberg! Ha.
Hei. Velkommen. Takk for det. Opprinnelig fra Tromsø. Ja. Bosatt på Ski. Ja. Jobber som systemoperatør. Ja. En stor beundrer av Bobby Sox og ikke minst Elisabeth Andreasson. Ja. Vår alles Bettan. Ja, Bettan, ja. Ja, da har vel de aller kvikkeste av våre seere gjettet hva som er ditt ønske. Ja, mitt ønske det er å få oppleve en drømmedag med Bettan. Ditt ønske er vår lov. Nei, vi er ferdige med onsdag. Vi har snakket vi om tok onsdag, umiddelbart kontakt med Bettan. På tross av en travel timeplan tok hun seg tid til å snakke med oss. Hun ville selvfølgelig ta imot Per-Erik i sitt hjem. Hei! Er det ikke litt tidlig da? Hei, jeg er Per-Erik Halmberg. Du trenger ikke si hvem du er. Vær så god! Tusen takk. Det er mine favorittfarver og alt. De er nesten tørre. Ja, vel. Ahoy! Selv et herdet programlederhjerte ble rørt over å se den ekte, opprinnelige gleden som Per-Erik her la for dagen. Der, la det rock'n'roll, la det synge, det bryter hver kontroll. Ho, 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 la det synge, la det rock'n'roll. Oi, ha! Nei, vi kan være litt redde om det. Det er faktisk spelmannsprisen. Selv om hun aldri før hadde møtt Per-Erik, behandlet Bettan ham som et hvilket som helst medlem av familien. Jeg hater å avbryte, men Bettan, om vi kan be deg være med på et lite stunt. Ja, ok. Du, jeg vedder på deg disse Bobbystorsklærne nå igjen. På ingen måte. Det er håret til Jan Werner. Har du utfordringen? Ja, ok. Så Per-Erik, så morsom. På veien slipper for en løn. Så forlunder alt som frø. De fantes i en der andre gikk vild, men da det en gang gikk ille med dem, var Davy på bretten og loset dem frem. Davy! Ja, her sitter vi og drikker kaffe som Bettan selv har kokt, eller traktet. Og hva sier du, Per-Erik? Hva sier du, kan hun lage kaffe? Ja, kaffen var knalldent! Ja, altså nå tror jeg snart dere må gå, for dere har sagt en time. Ja, men det er ingen fare med oss, for det at vi har hele dagen. Ja, men det var fordi at vi trodde du hadde dårlig tid. Kan jeg få låne badet? Eller som dere sier i Sverige, får jeg låne eran bad? Ja, det går bra, det er baki der. Ja, han er jo søt da. Men det begynner å bli litt trøyt nå. This little piggy was a piggy wee piggy. Ja, det har vært veldig hyggelig, men nå må jeg gå. Ja, da får vel vi også gå, da. Ja, så hyggelig. Jeg vil ingen vei utenom. Takk for meg. Ja, takk skal du ha. Nei, altså, nå må du bare gå. Ha det godt. Og dere også. Per-Erik Halberg, ja. Du har hatt din drømmedag. Ble den slik du hadde ventet? Ja da, på alle måter. Men jeg synes jo det er litt rart da, å invitere folk hjem til seg, og så krever selv å få bestemme når de skal gå igjen. Det blir litt sånn, ja, bruk og kast kanskje, jeg vet ikke. Og med denne lille finten til våre kjendiser, avslutter vi som vi pløyer. Ja. Ånden i lampen, takk skal du ha! Per-Erik Halberg. Ja. Du har vist oss at det å være artist er mer enn en yrkesbetegnelse i telefonkatalogen. Ja. Det er vel så mye et spørsmål om å våge å gi av seg selv. Ja. Så takk skal du ha. Ahoy. For noen år siden så foreslo Torbjørn Jagland at fred skulle innføres som et eget fag i skolen. Altså et fredsfag. Ja, hvordan løser man konflikter uten bruk av vold, altså på et internasjonalt nivå, så vel som i skolegården. Ja, det er det største pisspreiket jeg noensinne har hørt. Ja vel? Ja, ta et eksempel her nå. Ja, men har du en lommebok med deg? Ja. Ja? Har du 100 kroner der? Ja. Ja? Ta så, gi meg den. Hvorfor det? Altså, gi meg den, så får vi den på trynet. Tøyser du. Au!
Ja, men her ser du, Øystein, ikke sant? Vold virker. Vold er en bra ting. Ja, men kjære deg, altså, du kunne jo bare ha spurt, så kunne jeg lånt deg penger. Vi kunne ha snakket om det. Ja, ta så prøv å overbevise meg. Ja. Altså, gi meg 100-lappen, så får vi deg inn på trynet. Ja, men kjære deg. Ja, men du hører jo ikke etter. Ja, men kjære deg. Ja, men Øystein, det er jo penger. Jeg er ikke interessert i å høre på deg snakke. Det er jo pengene jeg er ute etter. Herregud, det er ikke rart det blir krig i veien når du har sånne som deg. Sånne som meg? Ja. Det er jo sånne som deg som er problemet. Sånne som meg? Ja. Altså, du slår jo ikke tilbake. Ja, men... Hadde jeg visst at du ville bruke vold, så hadde jo jeg aldri slått deg i første omgang. Ja, men kjære, skal jeg bruke vold også, jeg da? Ja, kom igjen. Ja, ok, det er greit det. Ja. Gi meg tilbake penger da, med en gang. Ellers så skyter jeg. Kom igjen. Ja, skyt da. Ja. Pang! Idiot. Jeg skjuter jo! Ja, med fingeren, ja! Har du skjønt det nå? Nei, har du skjønt det nå? Ja, men... Har du skjønt det nå? Ja! Gi meg det greit. Vold virker. Ja, men den er god. Ja. Pengene mine, da. Ja, men nei, den beholder jeg. Nei, Rune, altså, helt tatt jeg er kamerater. Ja, men jeg er jo større enn deg, Øystein. Rune! Au! Au! Har jeg skjønt det nå? Ja! Øystein! Jeg er stolt av deg! Trekk bakover i bussen, takk. Felix, trekk lenger bakover i bussen, takk. Ja, trekk bakover i bussen, takk. Og så gå ikke over veien sør. Vil du være høydehoppinspektør? Skal du være høydehoppinspektør? Myr med kunder. Masser med lærer. Gjør med øra. Se med øya. Vi skal hjelpe. Det første som du trenger er en kjempesjukk madrass. Den må være myk og makkelig for to. Vi setter opp to senger, legger lista pen på plass. Og så går vi pen tilbake der vi sto. Det er leit det med riving, men den hoppen var ikke god. Det neste du må gjøre er å løfte opp et hang. Og så må du passe på at lista er i ro. Det hjelper på humøret hvis du har med deg en krakk. Termospenn og godt i oss og myke gode sko. Det er leit det med riving, men den hopperen er ikke god. Gang han hopper, må du være litt på vakt. Ja, da er det viktig at han får fullstendig ro. Vi trekker oss tilbake mens vi klapper høyt i takt. Skal han komme over lista, mon tro. Olé! Det er leit det med riving, men den hopperen er ikke god. Det er leit det med riving, men den hopperen er ikke god. Rune, jeg lurer på en ting. Kunne du tenke deg å betale for sex? Med hvem da? Nei, altså med en kvinne. Ja, hvilken som helst kvinne? Ja, det foreligger ikke noe tilbud her, altså. Ah, nei. Så det du i praksis spør meg om, det er om jeg vil kunne tenke meg å være horekunde. Ja, nå får du til å høre så negativt ut, men... Ja, jeg synes det er ganske negativt. Altså, du tar det to... det fineste to mennesker kan gjøre sammen, og så reduserer du til en vanlig sånn handelsvare. Ellers takk, men nei takk. Så du mener at det skulle være gratis, altså? Ja. Det hadde ikke vært mye vits å ta seg jobb som hore.
Det der er jo ikke noe de gjør for så vidt frivillig. Altså, de gjør det jo for å finansiere narkotikabruken sin. Nei, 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 Rune. Alle er ikke narkomane. Altså, noen gjør det fordi de synes det er en helt grei jobb, og andre gjør det rett og slett fordi de liker det. Du vet da, det er et så foreldet syn i det der, altså. The happy hooker. Altså, sosialarbeideren i hofteholder. Ja, ja, men det er sånn. Ja, men du liker sex. Øystein, nå ærlig. Det kan du innrømme. Ja, jo da. Ja, ja. Hadde du likt det noe mindre om du fikk betalt for det da? Ja, men synes du jeg skal ta meg betalt av min kone da, eller hva? Nei altså, av damer du ikke kjenner. Jeg skal altså ta meg betalt for sex med damer jeg ikke kjenner? Ja. Du mener at jeg skal gå bort til helt komplett ukjente damer, og så si, hei, hvis du har 500 kroner, så kan du godt få lov å ligge med meg. Oi, det var billig. Ja. Men altså, jeg har jo ikke store utgiftene, jeg er jo ikke narkoman, og jeg har jo utstyret, ikke sant? Men kunne altså tenke deg å betale for sex? Ikke med deg. Nei, nå var det jo ikke det jeg mente, da. Nei, takk skal du ha. Men så lenge som vi har kjent hverandre, så synes jeg jammen jeg kunne fått det gratis. Det er meg som er baksagutene. Jeg liker å se på skiten min før jeg trekker ned. Det jo. Men jeg foretrekker min egen. Du, her skal det sportes. Halsen fungerer kroppen i dag, ja? Jo, hjertet pumper blod ut i armer og bein, og så forteller hjernen hva de skal gjøre. Professoren. Du, nå er det norsk film som var nominert til Oscar. Har du sett den? Oscar? Nei, filmen. Nei, men jeg tror at Oscar har sett den. Du! Du! Den kjente du! Det kan ikke nykte for det. Hei, er det meningen at det skal være så bratt her, eller? Hvis du vil at folk kan kjøre zigzag og få gå bakken rett ned, da! Du! Jeg var på kino i går, og så måtte jeg gå midt i filmen. Var det så dårlig? Nei, vi hadde spist av sjokoladen. Nå har jeg jaget meg trått før i dag, gitt. Nei, sa du det. Hva har du smurt med i dag, her? Smør og sukker. Ha! Denne sendingen var sponset av Tonsenhagen Lumpebakeri. Lumper! Takk for det. Ja, det var det omtrent det vi hadde å by på for denne gang, så da gjenstår det bare for meg. For en gang skyld, kan vi ikke prøve å få dette her unna litt grann raskere? Ja, altså, det er det samme hver eneste fredag, ikke sant? Du kommer munterspadene inn sånn, og så lirer du av deg noen sånne selvfølgeligheter, og så kommer jeg sprettene som sånn der liten, nøtte liten, og så prøver jeg, altså avbryter jeg deg, ikke sant? Og så er jeg liksom forbanna på et eller annet sånn, og så sørger du for med en sånn velvalgte formulering at jeg går på snørra allikevel, ikke sant? Og det er så forutsigbart, ikke sant? Ja. Kunne vi ikke for en gang skyld bare få dette her til å gå raskt unna? Kunne du ikke bare gå rett inn og si, ha det! Du er ferdig, jeg nå. Ja, hva hadde du tenkt å si da? Ha det. Jo, hvorfor sa du ikke det da? Du avbrøt meg. Så da ble liksom alt som det pleier det da? Ja. Ha det. Det er med som er Bakstad-guttene. Vi driver med storfe og korn og kjører traktor og har jakke fra felleskjøpet. Folk er noe så ganske å sette i bord. Det er noe så ganske å være mann her.